Det går liksom ikke helt inn på meg enda. At det er over, liksom? Ja. Jeg trodde Marius var den jeg skulle gifte meg med. Og få barn med. Vi har akkurat funnet ut at Theo er allergisk mot fuglene. Og da ble det jo veldig fort et valg om han eller fuglene. Da var jeg, så, jeg tror aldri jeg har vært så sint på noen i mitt liv. Og da skreik jeg, liksom. Og ja, det var sånn skikkelig sånn der, man snakket i sorg. Jeg hadde ikke så mye valg, så jeg har ikke fugle lenger. Det er dritvondt, det er dritkjipt.